Det må heises et dansk flagg over den første registrerte verdensrekord i skihopp. Selv om Olav Frye var født i Bø i Telemark, og rekordhoppet på 15 alen, eller 9,5 meter, fant sted i Eidsberg i Østfold. For året var 1808, og Norge ligger fortsatt under Danmark. To pilsner i en snor. Også førstemann over 50 meter er på mange måter norsk, men ikke helt. Ragnar Omtvedt var født i Oslo, men har gjort amerikaner av seg når han hopper 51,5 meter i Ironwood i 1913. Den første over 100 meter burde ha vært norsk. Men Birger Ruud og de andre er nektet å hoppe i Planica i 1936. Og østerrikeren Sepp Bradl blir i stedet en del av historien med sine 101 meter. Først da sportens neste drøm blir oppfylt, kan man endelig kalle rekorden norsk, og bare norsk. 11. februar 1967 hopper Lars Grini 150 meter i Oberstdorf. Følte at nå hadde jeg sjansen, og den benytta jeg. Det er vel eneste de snakker om. Jeg har jo olympisk medalje og VM-medalje og Norgesmesterskap tre stykker, men det er liksom første mann i verden over 150 meter som folk snakker om, det er det. Og så skal vi se litt av et hopp. For finnen Tony Nieminen ble den første hopperen i verden over 200 meter uten fall i dag. Det har blitt 1994. Espen Bredesen er verdens beste hopper. Men det er det finske vidunderbarn Tony Nieminen som svever ned til landing på 203 meter i Planica. Samtlige verdensrekorder siden 1987 har blitt satt akkurat her. 20. mars 2005 er en helt unik dag for skiflygging. Verdensrekorden skal flyttes som aldri før. Først i prøveomgangen av en hopper ved navn Romøren, som flytter rekorden til finnen Matti Hautamäki til 234,5 meter. Litt over to timer får rekorden stå. Matti Hautamäki er tilbake. Det er 240 meter. Er det det? Er det ny verdensrekord? Har han tatt den tilbake? Ja, det er jo helt utrolig hva vi har opplevd her, dere. Ny verdensrekord! Han har tatt den tilbake! 235,5. Det varte altså. Ja, hva blir det, Espen? 2 timer og 15 minutter. Men siste mann utfor er også den beste. Ja, utgangen er veldig fin. Får han luft nedover, og da er det bare å stå på! Han står der, ja! 240! Fantastisk renn! Fantastisk Bjørn Einar Romøren! Jeg har ikke ord! Ny verdensrekord! To verdensrekorder på samme dag for Romøren! Se her at denne gleden! Det er drømmen. Det er I am the man i dag. Sykt opplegg, det er så deilig. Det er stort. Yes! 239 meter! 239 meter er den nye verdensrekorden for ski. Dette finner ikke ord. 239 meter! Verdensrekordholder Bjørn Einar Romøren fra Bærum og Norge, den gamle danske koloni. 197 år. Etter at Olav Rye satte den første rekorden. Generalmajor Rye døde til slutt i slaget ved en eventuell løsrivelse, og så skal holde den første slesvigske krig. Får vi se da, mannen som har verdensrekord. Oi, Remen Evensen med verdensrekord ut her. Hvordan ender dette da, for Remen Evensen hoppet ikke det andre opp. Han hopper godt igjen. Han hopper eventyrlig langt. Er det ny verdensrekord? Er det ny verdensrekord? Fra bakken og står på igjen som han gjorde i rekordhoppet sitt. 246,5 meter. Og nå tror jeg sannelig det er mulig å stå på 250.
For en PR! For Vikersund, Bakken, renn og alt mulig som skal skje. Ja, dette slik vi skal ha skihopping. To verdensrekorder her i Vikersund av Johan Remmen-Evensen.